passerte altså akkurat gjennom den der store porten her sånn da, på vei mot Jerusalem. Vi ser køene den andre veien. Why is it so much queue the other way now? Because the security is going to Jerusalem. I don't know why there's such a queue there. Do you know, Murad, why there's such a queue? Here? Yes, there's a checkpoint, the police stopping the cars. Also into Bethlehem? Yes. They're trying to get into Bethlehem? Yes, or maybe they are going to... Also, there's a way for Hebron. Just straight ahead. Okay. Det handler jo litt kult da, men I hvert fall så har vi jo nå filmet hvordan alle palestinerne nødt til å gå gjennom denne trange porten da, mellom muren og muren I Betlehem. Den har jeg virkelig sett, den snor seg altså rundt hus og skjærer byen egentlig I to. Her ser vi da murene på begge sider, og det enda en mur på baksiden der. Her skal liksom ingen komme forbi, altså. Grunnen til at den heller seg liksom litt over veien her, det rett og slett fordi de redde at den skal stå oppe I åsen der og kaste stein på veien. Ja, det mye aggresjon utover.